Nå, dette er den gamle plassen til Raoul. Gamle Los Meritos. Og dere vet jo, en del av dere, at rett med siden av her er det en sånn minibank. Og det er når jeg skal besøke den, at jeg virkelig får høyt blodtrykk, altså. Altså, Norges Bank, hva er det de holder på med? Skal de gjøre kroner fullstendig verdiløse? Her setter jeg inn et kort for banken min. Og så, du kan faktisk velge svensk, men det vil ikke jeg ha. Jeg må jo ha engelsk. Så det får jo ingen se. Og så vil jeg selvfølgelig ha cash withdrawal. Vet dere? Jeg vet ikke om jeg får opp. Jeg skal i hvert fall ha det på krøp rundt i kant. Jeg må jo ha 150 euro. Det er det jeg vil ha. Men altså, problemet er at jeg vil ha skrevet en kvittering. Det koster jo nesten 10 kroner per euro. Jeg vil ikke gjøre noe mer etterpå, nei. Jeg har nesten aldri lyst til å gjøre noe mer. Ikke sant? Se her. Det er helt sprøtt. Jeg vil i hvert fall ikke at banken her skal bestemme vekslingsgebyret. Nei, dette er til å bli i skikkelig dårlig humør av, altså. Fordi at det, ja, da kommer kortet mitt og pengene ut. Men jeg skulle hatt ut 30% mer, da. Sånn, please take your money. 30% for lite kommer dere inn, eller kommer dere ut av den banken, på grunn av den sinnssyke rentepolitikken til Norges Bank. Nå er det på tide å sette opp utlånsrenten, altså. Opp med renten. Vi kan ikke ha en verdiløse krone. Imagine there's no heaven.